Det var en tøff kamp sist, og det blir en enda tøffere kamp i dag, så det blir spennende. Hvordan var det å score sitt første mål i Eliteserien? Nei, det var veldig moro, spesielt moro mot Vålinga borte. Det kan ikke bli så mye bedre enn det, altså. Vi må ut, vi må tørre å bruke ballen, vi må komme oss fram i banen, vi må angripe med nok folk. Vi må få de til å forholde seg til oss også. Hei. Ja, på noe jobb. Vi finiser med spalten.